nydelig. Kom igjen. Og vi går ned igjen her. Nå må vi puste litt. Ja, skal vi klappe litt òg? Mamma og pappa må øve på å klappe på dere. Heie. Ja. Ja, der er de aller første i gang på Knøttemila. Knøttemila 2016. Det er altså de siste årene Knarvikmila har hatt dette tilbudet. Det er 250 meter inne på banen her for de aller minste. Det som ikke er gammel nok til å springe minimila, men som har lyst til å være med og ha startnummer på brystet. Og der var MX Sport Fjord-Norge Halfmaraton i gang. Og vi ser det er flott fart ut fra stadion her. Vi har løpere med som kan komme helt ned på 1.05 på en god dag her. Det er fantastisk fort, det. Og vi ønsker samtlige riktig god tur.
og der gikk startskuddet for femteklassingene. Og vi ser at det solid innsats utifra start der. Og der gikk starten for fjerdeklassingene. Og så her det optimistisk åpningstempo av de som først. Der gikk starten for tredjeklassingene. Enorm innsats utifra startplatte så. Vi ser en tet trio på halvmaraton. Thomas Breket, Fru Senebe og gårsdagens vinner på 10 kilometer, Senai Fisihatsson. Dette folk som har sprengt sin første halvmaraton, mange av de. Enkelte har trent i mange år, så her finner vi alle mulige løpere. Her vi står nå, så vi også spent på de aller, aller beste som venter tilbake denne veien. Forbi og skal da passere parallelt med løperne som går i motsatt retning. Ja, jeg har akkurat fått inn passeringstider på 10 kilometer, og det et trekløver som ligger sammen enda. Det altså Fru Senebe Birkene som springer fra Sandnes, og det Senai Fisihatsson, gårsdagens vinner på 10 kilometer, som ligger i dette trekløveret sammen med Thomas Breket fra Larvik. 10 kilometer passert på 31.35, og de ligger altså tre løpere helt sammen. Går det bra? Sorry, don't speak Norwegian, but it's going okay. I'm fine. Vi har første løper passere under undergangen her på, og det 54-23, startnummer 54-23. Det Fru Senebede som representerer Sandnes IL. Ligger på en klar andreplass, mens vinneren på vei. Svinger inn mot stadion hvert øyeblikk. Gårsdagens 10 kilometer vinner Senai Fisihatsson. På stadion i dette øyeblikket har passert 1.06.30. Med en skikkelig spurt så får vi 1.06-tallet her nå av Senai. Til øredøvende jubel kommer Senai Fisihatsson inn mot mål. Og han har krefter igjen til en solid spurt. Senebe. Og i mål i dette øyeblikk. Gratulerer med flott gjennomført løp, Fru. Det var solid. Og det vel Malik det som... Ja, det Thomas. 53-92. Thomas... Breket som kommer i mål på i underkant av, eller rundt 1.10.30. De hang lenge sammen, disse tre som nå kom til mål, men
Fissehatsson, han har lagt inn et støt. Så har vi nye løpere mot mål her. BFG Fana løperen Mirza Nalik. I mål på ca. 1.11.53. Vi venter også selvfølgelig på første dame, Anne Mette Juhl. Det er den første damen som vi har registrert her. Kan det være riktig? Ja, det kan det vel faktisk være. Vinner av dameklassen. Tell, du perser og vant beste kvinne. Jeg gjorde det. Ja, det var veldig gøy. Hvor mye, vi går enda med her, hvor mye perser du med? Jeg vet ikke, vi har ikke løpt under 1.30 før i hvert fall. Så kanskje 3 minutter. Gratulerer, kjempebra. Hvordan var løypa? Veldig gøy og varm. Varm? Ja, veldig varm. Og landlig. Jeg synes det er fint å løpe her. Er det første gangen du springer halvmaraton her? I fjor også. Men hva plass fikk du i fjor? Tredje. Og seier i år? Ja. Gratulerer. En stor applaus til beste kvinne. Tusen takk. Hvordan gikk dette målfri? Veldig bra. Var det pers? Ja, det var det. Vet du hva tiden ble? Nei. 31.36 kanskje, rett under. Hvordan var løpet i dag? Fortell med mange ord som du kan. Så mange ord som du kan med pusten. Det var grådig fint. Etter en mil i beina etter i går, så synes jeg det var veldig bra. Fin tur. Ja, for du sprang 10 kilometer i går, og så tar du halvmaraton i dag, og så har du ekstreme. Så du er jo da en av de første... Fjordviking. Fjordvikinger, ja. Dagens vinner på MX Sport Fjord Half Marathon, og det er også vinneren på gårsdagens 10 kilometer. Gi en skikkelig applaus til, si navnet ditt selv. Senne Fisasien. Ja, det er det jeg sa. Senne Fisasien. Ja. Gratulerer så mye. Du, hvordan var løpet i dag? I dag er det veldig bra, men litt matbakke. Litt vanskelig. Det er bra. Vargen er fint, og fint var bra. Gi en skikkelig applaus til vinneren altså i år, Senai Fisasyon. Takk. Takk. Alle vargen er fint, og folk er veldig bra. Det er glad. Alt. Tusen takk. Her på Indre Bane har vi fått med oss et fint knippe med løpere fra Aberdeen, som har gjort stor innsats i halvmaratonløpet. Gi en god applaus til skottene som også løp 10 kilometer i går. Is that right? Did you run the 10K yesterday as well? Yeah, we did, yeah. Third in category, second in category, fourth in category, third in category. So, good weekend. How come you heard about this race in Aberdeen? It was one of Aberdeen Metro that saw it. We have some crazy mates, and we Amsterdam, Berlin, we come up here. Next year, we come with maybe 40 or 50 people, for sure. So that means you really enjoyed yourself here? This is fantastic. Absolutely wonderful place. Wonderful, wonderful runs. Beautiful. And it's warm. Yeah, but you know that the weather is not always as good as this. Sometimes it's even better. Really? We're used to the weather being very cold. And Aberdeen, this is roasting for us. Very warm. Yeah. But beautiful scenery, beautiful course. Definitely be back. Were you happy about the result in the half marathon today? We don't know. Don't know. We took it easy today. Well, we did. I don't know how you did. They were running. Pers PB today. Are they pers på denne dame her? Was this why you came to Norway, to run this race? Or have you been spending several days here? We came to run the two events. Yeah. Next year we come back to win them, eh? We will chase the Eritreans and the Kenyans next year. Ok, gi en skikkelig applaus til 4 skotter som sier de kommer tilbake neste år og skal ha 40 med seg. Thank you.